opp, så skal jeg kunne klare kanskje å henge litt over bakken. Stergvin. Jeg greier dette her. Nei. Jeg bor greier det, men da vet jeg kanskje jeg blir bare slengt bakover. Men du må ikke stå bak, Jenny. Det er det meste stedet du står.
Nei, nei. Ho-ha! Ho-ha! Hæ? Ja. Puh. Jævla sterk vind. Alt for sterk.